Bare trykker jeg med litt mat først. Skal vi se. Hva står der her? Vi har jo Wild and Rose, nei, Wild Rose and George her da. Souls saved. Two young lovers pursued by a madness born from jealousy. Twin pendants, a symbol of their love, were turned against them. Their spirits bound within. Så de har vi jo redda. And yet, by a pirate's hand, the curse was broken. The fates command I should speak with them. Judge whether they can help those whose souls yet linger at the southern sands of old fateful isle. Though it will cost me greatly, it seems I must give them their chance. Dinger. This one died in terror, fleeing his fate. The sea, it's more a circle of jagged rocks below. Provides no... blah, blah, blah. Okay. Okay, så her står det bare hvordan de døde og sånne ting som det. Så hvor har vi hint om den første øya egentlig? Skal vi se, for her står det... The fates command I should speak with them. Blah, blah, blah. Southern sands of old fateful isle. Okay. Old fateful isle. Den der. Så southern sands, det her nede da. Okay. Den god. Da skal vi et stykke nord-nordvest. Okay. Let's go, Gunnar. Du klar for tur? Skal vi se. Nord-nordvest. Det blir til høyre. Åh, wow, jeg har medvind nå. Hei! I dag har vi medvinden, folkens. Åh, er det skip? Nei, det var tårn. Åh! Det er noe skummel musikk. Åh, jeg har rotet meg inn i den flåten her, jeg. Det er jo ikke helt bra da, faktisk. Nei, dette kan det gå fint. Vi kommer snart til å seile ut av det igjen. Dere må bare si fra i kommentarene hvis dere vil jeg skal ta ut en sånn flåte som dette her en gang. Det er litt vanskelig alene, så det er mulig jeg tar med meg Svein på det. Åh, wow, det er så kult. Jeg bare digger at dere har begynt å legge inn litt nye ting og sånn nå. For det som har vært det problemet med Sea of Thieves frem til nå, er det at, ja, de har lagt det mye nytt, men det de har lagt det har vært veldig basert på mekanikk som allerede eksisterer i spillet. Mens dette her med den flåten og sånn der ute, det er liksom noe helt nytt. Det er nye mechanics, og det liker vi. Det vil vi ha. Tror det er Old Faithful jeg ser rett frem her nå, stemmer ikke det? Kan jeg få litt sikt? Ja, det tror jeg er Old Faithful. Ok, jeg har kommet frem til Old Faithful. Og jeg tror jeg skal legge til på den stranden nå her. Er det ikke strand der? Jo, jeg tror vi skal inn her. Jeg tror dette er South Beach. Jeg er litt usikker, for jeg lurer på om det er en strand lengre bort, men det finner vi ut. Jeg tar i hvert fall opp seilet her, og så vil jeg bare sjekke at det ikke er noen spillere som har fulgt etter meg. Det ser ikke sånn ut. Ok, da er jeg klar for dette her. Ja, vet du hva, jeg tror det er en strand rett bak steinen der, men vi håper nå i landet her, så ser vi. For det som er tingen, det er at hvis jeg tar opp denne her nå... Ha! Ok, det er her. Ok, så der er to... nei, vi blir angrepet. Død takk. Ok. Så. Nei, det var feil lanterne. Skal vi se her. Ok, så de har en robot her med tre kister oppi. Den er god. Og her er det tre stykk, og de peker den veien. Her er det to som springer. Er det de samme? Eller? Nei, for han har tre fot. Og det er ikke han. Ok, så det er to som springer denne veien. Jeg liker at du faktisk ser at han ene har tre fot, det er litt sånn kult. Ok, de springer gjennom vannet her. Han med tre foten stopper her. Og han peker videre oppover den veien. Ok. Skal jeg bare fortsette den veien da, kanskje? De har funnet en camp. Ok. Så her har vi tre personer som legger på sprang oppover der. Og det er nok de tre personene som er avbildet her. Det er Dinger. Og så er det Fountain.
Jeg vet ikke om Fontaine. Jeg vet ikke hvordan vi skal uttale det. Og Captain Slate. Ok. Så skal vi se. Det er Captain Slate. Det er han Dinger, var det det? Og så det er han der Fontaine. Ok, så hvis det er bare fulle sporet deres oppover her da. Vent litt, det ser ut som det stopper her. Nei, her går det videre. Ok, så der springer tre stykk opp her. Og så to som springer den veien. Nei, det er en som springer. Er det to, eller er det en som springer den veien? Det er en som springer denne veien. Han springer alene, tror jeg. Så hvem er det av de der, mon tro? Jeg bare fortsetter. Og jeg ser en gem, men vet du hva? Nå er det veldig viktig å fylle de sporene her. Det ser ut som han har hoppet opp på steinene her, muligens. Ja da. Og så har han sprunget den veien her. Dette er jo så kult, altså. Hallo. Men, hæ? Ok, så han har sprunget her til. Og så har han hoppet da, eller? Eller har han sprunget langs her, kanskje? Nei, det virker ikke sånn. Jeg kan ikke se noen nye spor, eller kanskje? Tror faktisk han har sprunget videre. Ok, så det er Dinger. Det er han som er her. Ok, så de har en liten sånn sword fight før han springer denne veien. Og de slåss litt her også. Oi, oi, oi. Å, så kult! Ok, og så denne veien. Litt bare kamp her igjen. Og så nedover denne veien. Å, vet du hva? Dette her er så stilig. Hvem enn som har kommet på den tåltalen her? Fantastisk. Hei, vent litt. Hvorfor går det? Vent litt. Har han... Hva skjedde der nå, egentlig? Kan jeg få se det en gang til? Jeg lurer på om han ble drept der. Skal jeg prøve å grave her, kanskje? Nei, ok. Ja, jeg fant grubs. Ok, jeg tror han døde. Og så går det noen spor denne veien her. Det går ned og... Aha! Ok, så jeg tror det de gjør er at de tar sjelen hans og hiver opp i den kista her, muligens. Og så er det her med trefoten igjen. Der er han, ja. Han går opp her. Og gå denne veien. Og han kaster en nøkkel på havet. Han kaster en nøkkel på havet, så vi må hoppe ned der og se om vi finner den nøkkelen. Men, hva med den kista? Se her, vet du. Her har vi jo et kart. Ok, så nord. Ok, så den kista er... Oh my god, hvordan skal jeg finne ut dette her? Ok, jeg tror jeg har et bilde inne i hodet nå. Den øya er der ute, så er det en bittelite øy der. Ok, jeg tror jeg har kontroll. Jeg tror jeg har kontroll her nå. Men vet du hva? Da tror jeg vi går for den nøkkelen først. For den skatten skal ligge ned på her en eller annen plass. Vet du hva, vi går for den nøkkelen først. Det blir da ut her. Var det ikke her han kastet? Jo, det er her han kastet. Kastet han langt, eller? Ja, det ser ut som dette omtrent rett ned her. Ser vi en nøkkel? En eller annen plass? Er det en nøkkel? Der har vi en nøkkel. Aha! Jeg fant Skeleton Key. Ok. Og så tror jeg det blir bortover denne veien for å finne skatten. Det er den steinen jeg så på det kartet, tror jeg. Og det er det som jeg trodde var i øy, men det er en holme. Så jeg lurer på om det er gravlagt noe her en eller annen plass. Nei, ikke det.
Nei. Kan det være jeg ser noe med denne her, muligens? Det går ikke an å grave her, vel? Jo. Ok, vet du hva? Jeg tror ikke det er her, jeg. Jeg tror det må være lenger bort. Hei, Gunnar. Gunnar er med her nå. Og leite. Hvor gjorde jeg nøkkelen nå, dette her? Ikke rot vekk den du nå, din dust. Den er jeg litt avhengig av nå, tror jeg. Nå må ikke jeg glemme at jeg har lagt frem den nøkkelen. Her! Haha! I found it! Det var bare tilfeldig. Jeg hadde egentlig ikke planer om å gå opp der. Ok, så da må jeg ta den tilbake til nøkkelen, hvor enn det var jeg slapp nøkkelen nå. Nei. Hvor la jeg nøkkelen hen, sa du? Der er han. Haha! Ok. Så sånn, og unlock chest. Open. Release soul. Haha! Nice! Ok, så var det Dinger det da? Eli står det der. I'm in your debt, but for now, I must leave this wretched place. Ok, Soul Marooned. Det var ikke Dinger, eller? Hæ? Jeg er litt usikker her nå. Jeg lurer på om det var han. Uh-oh. Aha! This one surrendered to his execution. Jeg tror det var han med nettopp redda. Nei, han er det. This one died in battle. I would expect no less. He alone dares to face his nemesis, blade biting blade. He fights, lunges, but he is too old now, too slow. Steel flashes forward, and he too is claimed. As cold fire consumes his soul, he can only hope she is safe. Ok, så da er vi ferdig med Captain Slate. Nå er jo det store spørsmålet. Hvor i alle dager var det de spor å splitte seg hen? Jeg tror det kan være lov til å springe med denne her oppe. Bare sånn i tilfelle. For de sporene når de tre sprang oppover, de splitte seg jo. Hei, her driver de og drar på en kiste. Hvor er det dere har planer om å ta den hen? Hvor er dere på vei med den kista der? Ahaha, dette er jo bare ren tilfellighet da, men... Her har vi jo et kista, men vi har jo et lite problem da. Jeg har ikke nøkkel. Så... Det hjelper faktisk ikke at jeg nå har skippet over en liten del her. Ok, så jeg har en plan. Vi må tilbake til Sørstrand nå. Og så følger vi sporet på ny. Ok, her nede skipet mitt. Kan jeg hoppe ned her? Uten å døde, muligens, hvis jeg springer ut på den steinen her. Vi prøver det! Det er fint. Ok, det gikk faktisk fint. Ok, så litt skummelt å sette den kista igjen her nå, egentlig. Men jeg er bare nødt til å gjøre det, for vi er nødt til å finne nøkkel. Så, ok. Så de springer denne veien her, og så peker de oppover denne veien her. Og her har vi da campen deres. Og det ser ut som de springer... Om det er noen som springer denne veien? Nei, ingen springer denne veien. Ok, så oppover her. Og så splittes de her. Og det var en som sprang denne veien, det han har fulgt. Så vi skal denne gang fulge de to som springer denne veien. Og det ser ut som de springer i lag ganske langt. Ja. Og her splitter de seg. Her splitter de seg. En springer opp her. Wow, det er så kult! Ok, så... En har duttet ned der, så hva står det? Det sto noe om falls her.
he flails, he falls. Så betyr det at det ligger en nøkkel her nære. Muligens. Skal vi ned og se, Gunnar? Jeg tror faktisk jeg gjør det. Jeg tror jeg hopper ned og bare sjekker her. Au! Jeg tror jeg brakk en fot. Jeg tror jeg brakk en fot. Ok, hva hvis jeg sjekker med... Aha! Aha, I see. Så her ligger han død. Der har de da kister. Ah, nå har jo jeg en brekt fot da. Ok, så de går denne veien. Nå tror jeg jeg finner ei til kista. Det var jo ikke helt det jeg var ute etter da. Det var jo nøkkelen jeg skulle ha. Skal vi se at de går i lag. De går opp den veien her. Åh, dette her er så gøy. Jeg bare digger dette her. Gi oss flere sånne tall tales, please. Her splittes de. Skal vi se, han ene går opp her. Det er han med trefoten. Hallo? Her, ok. Han går veldig langt. Hvor er du på vei hen? Hva holder du på med? Er det han som kister jeg følger etter nå, eller er det... Eller er det han som har nøkkelen? Åh, wow, så langt han har sprunget da! Det var liksom ikke måte på hell. Nå er det snart ikke mer plass. Aha! Åh, han skyter ut nøkkelen. Så jeg må sette den kanonen likt. Skal vi se. Cirka der. Stemmer det. Litt mer opp. Ja, bittelitt opp. Sånn kanskje. Ja, bittelitt. Der. Så hvis jeg skyter meg ut her nå, så skal jeg finne nøkkelen. Er det det de prøver å si? Ok, let's go. Hey! Jeg håper det er nøkkelen nå hvis det ikke er en lang svømmetur foran meg. Ok. Så, er det en nøkkel her? Jeg vil faktisk komme med litt overflaten og se ned. Åh, der! Haha, så kult! Jeg digger dette her. Ok, så nå er vel jeg på nordsida. Ja, nå er jeg på nordsida, så jeg har en lang svømmetur foran meg. Men vi har nøkkelen. Flott, perfekt, nydelig, supert, helt topp. Ok, eneste jeg er litt forvirret på nå, det er det at jeg er litt usikker på hvem det var jeg fulgte og sånne ting. Jeg føler jeg har rotet det litt til her nå. Men det går vel for så vidt greit. Hvor var det jeg satt kista enda? Der var det. Ok. Så da låser vi opp den. Open. Release soul. Skal han si noe? Is it over? Is my nightmare finally at an end? Oh, the sweet tranquility of death beckons at last. Ok, så det var han. Ok, så jeg må tilbake. Ja, ok. For det eneste som mangler nå da, vi har jo fikset han, og det var han som døde i kamp. Og vi har nå releaset soulen til han. Surrender to his execution, bla bla bla. Og så har vi han som datt. Og han har ikke vi funnet enda. Vi har ikke funnet den kista. Så, det betyr at vi må fylle de sporene igjen. Hvor var det de sporene var hen, sa du? Her var det begynte. Ja, de sprang bort over her, ja. Stemmer det. Så kan det bety at der som han... med trefoten gikk ifra han andre. Kan det da være at han andre karen drog kister med seg muligens? Jeg lurer på om det kan stemme. Hvor i alle dager var de splittet seg enda? Her splittet de seg, så han sprang opp her og datt ut forbi der. Ok. Og han som springer her... Hvor ender du? Åh, nå er det forvirret. Ok, vent litt. Han som jeg springer etter nå...
det er han som er nettopp releaset sjelen til. Så han trenger ikke vi bry oss om. Nei, så det betyr at jeg må faktisk bare ned til der han hoppte ned, og så fulla. Oh my god, hvordan skal jeg gjøre dette? For saken er det at jeg har brukt nøkkelen til han karen her på feil kista. Så jeg er faktisk nødt til å fylle de sporene her. For å finne nøkkelen til han andre for å bruke det på kista hans. Så det ble veldig komplisert dette her. Men det vi kan ta og gjøre. Skal vi se, jeg skal bare sjekke om det er noe mat her. Nei, det var det ikke. Det vi kan ta og gjøre er å hoppe ned her igjen, og så fikse med kister først. Åh, jeg tok ikke så mye skade denne gang. Haha, nice. For han, karen her, det var han som gjemte nøkkelen. Han har nøkkelen i hånda, ok. Så da skal jeg fylle han som ikke har tre fot. For han har gravt ned kister en eller annen plass. Hvor var det de her skilte seg hen da? Det var vel borti her en av plass, var det ikke det? Ja, her var det. Han gikk opp der, og han går videre ned her. Dette her leder vel bare ned til en strand, tror jeg. Og flere sånne tåltegler som dette, please, for dette her er så kult. Jeg bare digger det. Her er jeg. Aha! Ok. Sant, for nå har jo jeg kister til han siste. Men jeg har allerede funnet nøkkelen til han karen her. Men jeg brukte han på feil kister. Så det betyr at jeg er nødt til å fylle sporet til han som er nettopp redda sjelen til, for å så finne nøkkelen. Så dette her er litt grann smått komplisert. Jeg gjorde det i litt rar rekkefølge på grunn av at jeg oppdaget den ene kista med litt tilfeldighet. Ok, for her splittes de. Opp her er han som dett ut forbi, så da må vi følge de sporene her. Hvor enn de vil lede oss hen? Nedover her. For han ble henrettet, han. Så hvordan... skal vi se, har han gått her? Eller... Nei, han har gått opp her. Mest sannsynlig. Oh-oh. Hvor i alle dager har han gått? Er det spor her? Yes, ok. Nice. Nice, nice, nice. Han har gått denne veien... Denne veien. Åh! Oh. Og her er det noe som skyter etter han. Her borte en eller annen plass. Vent litt. Hæ? Jeg vet ikke hva dette er. Vent litt nå. Vent litt nå. Nå går det litt i surre for meg her. Altså, hva er det du skyter på? Du skyter på et eller annet her borte. Men der er jo ingenting her. Jo, her! Så blir han skutt her en eller annen plass? Ok, så i lomme på om han er blitt skutt her, og så har de dratt han opp over denne veien. Ja, nå er jeg min på noe. Nå er vi inn på noe. Ja da, se her, vet du. Ok. Så de er tre stykk. Han har nøkkelen. Han har tre fot. Så da skal vi fylle tre foten. Her drar de med seg kister. Det ser ut som hele gjengen går denne veien, faktisk. Og den kister der har vi funnet, ikke sant? Det var jo den vi fant litt tilfeldig, så de stikker bort den veien. Hvor går han med trefoten da? Hvor går han hen liksom? Han går denne veien. Åh, ikke si at han har skutt denne nøkkelen her og langt oppe på havet nå, at jeg må ut på en sånn lang svømmetur igjen. What? What?
og ta nøkkelen. Haha! Nice! Ok, så hvor er jeg i verden nå? Vi skal denne veien her. Ok, så han hadde gjemt den oppi der, den sniken. Har den spaken der alltid vore der? For den kan ikke jeg huske å ha sitt før. Ok, det ser ut som jeg må ta et nytt sånn langt hopp for å komme meg ned her. Satser på at det går bra denne gangen. Å nei, roboten! Au! Ok. Whoops! Se her! Her står jo de to. Captain Slate og Fontaine. Og så stilig! Å, så kult. Jeg snublet litt. Det var noen som hadde lagt en fella. Det var en fella som faktisk var helt umulig å se. Så til og med den beste kjørøveren i verden ville ha snublet og døde i den fella der. Så, for jeg er jo her, ikke sant? Så det må jo stemme. Ok. Så jeg fikk med meg nøkkelen ned nå, gjorde jeg ikke det? Jeg har ikke mistet den nå, det har ikke bugget seg nå liksom. Neida, der, ok, flott. Og så gjemte jeg kister bak den steinen her oppe, tror jeg. Yes, ok, så, da gjør vi sånn. Og open. Og release soul. Se her, Gunnar. Må vi full kontroll på dette her med. Kanskje vi jo skulle ha blitt sånn der ferryman. Ja, og liksom bare hjelpt sjeler. Ok, så det var Dinger. Da er han nå fri. Er jeg ferdig da? Eller hva skjer nå, liksom? Checkpoint save to your quest inventory. Den er god. Return to the ferryman. Ok. Den er god. Vet du hva? Du er ikke lett. Du kan faktisk bare drepe meg, du. For jeg trenger å ta meg en tur på Ferry of the Damned. Takk skal du ha. Kan du skyte deg litt fortere, kanskje? Bare bittelitt. Det hadde vært litt greit. Oh my god. Der er jeg, takk skal du ha. Nå traff han. Det er flott. Godt jobba, skeleton. Du holder den pistolen litt skjevt. Du holder den skjevt. Der er jeg, takk skal du ha. Ok, flott. Det tok sin tid. Det tok sin tid. Ok, så nå er alle tre her. Ja, da, se her, vet du. Her har vi Dingero. Nice. Så denne gangen snubler jeg ikke i fella. Jeg er her for å snakke med Ferryman, så vet dere det. Ok, så. Ferryman. Ferryman, faktisk. Returned my lantern and proven your metal by freeing the spirits. But your fate is still tied to the Morning Star. Not only her crew, but to the rest of yourself. The evil behind these binding curses is a powerful skeleton lord named Gray Narrow, who seeks to claim the shores of gold for himself. He binds those who oppose him so that they may never return aboard my ferry and avenge themselves upon him. To find this Gray Narrow, speak with the shipwright at Daggertooth. She knows the whereabouts of the Morning Star. Secrets of the Moon. Okay, er vi ferdig da? Yes, vi er ferdig. Tall tale complete. Den neste var altså på Daggertooth. Så nå blir det neste gang, folkens. Det er bare en ting jeg er litt usikker på hvordan jeg vil gjøre det når vi kjører over helger. Det er om jeg... Altså, jeg vil det skal komme episoder i morgen også, fra Sea of Thieves. Men jeg vet ikke om det da skal bli den neste talltalen, eller om jeg skal gjøre det sånn fremover, at jeg kjører talltales på lørdagene, og så kjører jeg litt random Sea of Thieves på søndagene. At jeg for eksempel prøver å ta en sånn ting som det, for eksempel, og bla bla bla. Det kan være at jeg allerede spiller inn neste talltale nå,
Men fortsatt skriv i kommentarene hva du mener, om vi skal ta Talltale på lørdager og random CFTs på søndager, eller om vi bare skal gjøre oss ferdig med Talltales og fokusere på det først. Skriv det i kommentarene. Gunnar, han sier at dere kommer trykke like hvis dere liker videoene og sånn, for det setter både jeg og han pris på. Så tusen hjertelig takk for det. Hvis du har lyst til å abonnere, så er det helt 110% gratis. Ikke glem å trykke på bjella, for da får du også varsel når det kommer nye episoder. Ikke glem å aktivere varsel på telefonen din og sånne ting, eller så får du ikke varsel. Og har du lyst til å bli med og støtte kanalen og få tilgang til Discorden vår, hvor du kan spille Sea of Thieves med oss, du kan spille Among Us med oss, du kan spille alt mulig av spill med oss, sjekk ut patreon.com/Adexio. Vi ses, folkens. Ta-ta.